Hei og velkommen til MPTV. I dagens utgave av Stjernekokken er Wenche Andersen, kjent fra TV2s God morgen Norge, gjest hos Mats. Det var feil skjelo. Det var ikke sånn dritt, da. Konge! Hva jobba? High five! Ja, hjertelig velkommen til Stjernekokken. I dag får jeg besøk en ordentlig kokk, nemlig Wenche Andersen fra God morgen Norge! Wenche Andersen er en av Norges mest profilerte TV-kokker etter 20 år på skjermen. Wenche er nordisk matambassadør og har gitt ut flere bøker. Hjertelig velkommen til kjøkkenet mitt, Wenche. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Takk. Altså, det er litt spennende. Hva skal vi lage i dag? Jeg tenkte vi skulle lage en tomatsuppe, ja. Det er så mange som kjøper tomatsuppe fra pose, men det er så enkelt å lage den selv. Er det det? Ja. Så stilig, da. Ja. Så neste gang du skal gjeste nå, så må du ikke kjøpe sånn pose. Da kan du lage den helt fra bunna. Greit. Ja. Hva trenger vi først, da? Da trenger vi litt hermetiske tomater. Ja. De er kjempegode, det du kjøper på boks. Okay. Det kan du kjøpe de aller billigste du finnes i butikken, men ikke kjøp de dyreste. Nei. De er viktige. Og så må jeg ha løk og hvitløk, hvitløk som du har der. Ja. Så kan du bare rense og grovhakke løken. Det skal jeg gjøre. For det vi skal gjøre til slutt er at vi skal bruke en sånn stavmikser og så jevne suppen. Okay. Du finner en suppe her, den er, hvis vi ikke bruker den parmesanen, så er den fri for melk. Ja. Og den er helt glutenfri. Okay. Så for de som ikke tåler hvetemelk kan også spise suppa. Det er bra, da. Og så kan du, bør du ikke være så veldig flink til å hakke, da kan du grovhakke, og så skal vi hakke det opp etterpå. Ok. Skal jeg lage en pesto, vet du hva det er? Nei, pesto vet jeg ikke hva det er for noe. Det er en sånn grønn urtesaus som smaker litt av basilikum. Oi. Og så er det litt pinjekjerner i den. Og litt hvitløk. Stilig, ja. Ja, den er altså sånn som veldig mange kjøper på glass, men som du kan lage selv. Ja. Det er siden du er så god til å lage mat. Lager mye mat hjemme, eller? Ja, det gjør jeg. Jeg er veldig glad i å lage mat. Jeg er så heldig å si at jeg har at hobbyen min er jobben min. Ja, masse bra, da! Ja. Og så ser du på meg, da. Jeg er glad i mat. Det ser jeg, altså. Jeg spiser litt mye noen ganger. Gjør det? Oi, oi, oi. Ja, ja. Jeg burde kanskje trimme litt mer. Gjør du det, da? Ja, jeg er jo flink til å være ute og gå, men kul. Jeg er litt glad i god mat, da. Ja, alle er jo det. Ja, men da blir du litt tjukk noen ganger, da, vet du. Ja, dessverre. Man blir jo... du ser jo ikke sånn ut. Nei, jeg trener hver gang. Gjør du det? Jeg prøver å trene 3 ganger i uken. Du er jo kjempeflink. Man blir det man spiser, gjør man ikke det? Jo, det er sant. Ja. Men hvis man spiser god mat, lykkelig mat, så blir man lykkelig også. Ja, det er riktig. Det er riktig også. Ja. Og så sunn mat. Ja, sunn mat er godt. Jeg liker fisk, og så liker jeg wok. Ja. Jeg elsker wok. Mamma er veldig god på å lage wok. Hva putter du opp i woken, da? Putter enten opp i kylling, eller så putter du opp i torsk. Ja, det er kjempefint. Mm-hmm. Men hvis du skal lage mat selv, hva lager du helst da? Jeg er så dårlig på å lage mat. Altså. Det er derfor jeg bor hjemme som mamma og pappa ennå. Ja. Men altså, hvis jeg skulle lage mat, så dessverre blir det pølse. Ellers blir det sånn Fjordland, vet du. Sånn der, vet du hva, Mats? Det er jo ikke å lage mat, Fjordland. Det er jo andre som har laget for deg. Men jeg klarer ikke. Jo da. Klarer hvis man vil. Tror du det? Ja. Ja, ja. Men da var det du plutselig fikk sånn kick å lage mat der. Jeg har alltid vært glad i å lage mat, og så har jeg vært så heldig at jeg hadde en mor som var veldig flink til å la meg få lov til å slippe til på kjøkkenet. Mm. Så jeg fikk lov til å lage mat sammen med henne. Okay. Så, vet du hva? Nå står jeg og skravler sammen med deg, så nå brenner jeg nesten pinjekjernene. Dette er pinjekjerner som jeg skal ta og bruke i pestoen. Okay. De skal bare stekes litt, så nå setter vi de litt på siden her. Okay. Sånn. Skal jeg lære deg et lite triks? Det er sånn, ikke sant? Sånn. Sånn, fordi, vet du hvem jeg lærte det av? Vebjørn Sand, han maleren, da var han skandalt, så han lærte meg akkurat det trikset her. Ja. Sånn. Men vet du, har du sett hvordan vi kokkene, når vi skal hakke løk? Nei. Så skal jeg vise deg et annet lite triks. Ok. Sånn skal vi se. For det jeg gjør da, er at jeg legger løken ned sånn. Ah. Og da får du en sånn snittflate, mm. Og så tar du og så deler det inn på den måten der. Bare, men da henger den sammen der nede. Ok. Sånn. Stilig. Og så når du skal hakke, så har du kniven, så veldig mange står og skjærer sånn. Ja, riktig. Men hvis du bruker kniven derfra inn, så bøyer du fingertuppene. Ja. Sånn at når du skjærer, hvis jeg gjør sånn, så kan jeg skjære neglen min. Det er ikke lurt. Det var det han... Og så bøyer jeg inn. Riktig, akkurat det lærte han meg. Ja, og så lar du bare kniven gå opp og ned sånn. Ja. Så får jeg finne sånn her. Fantastisk. Du er jo skikkelig born to be a chef. Ja. Nå skal du prøve.
Sånn, ja. Først så skulle du skjære inn, vet du. Først så skjærer du inn her sånn. Sånn, la den henge. Ja, ikke helt igjennom, sånn. Bortover. For da er det mye lettere å hakke opp løken. Kan du imponere moren din neste gang? Det skal jeg gjøre, ass. Du er jo kjempeflink. Tusen takk for det. Så var det det der tippen ja. Her. Så bøyer du litt inn sånn ting. Ja, sånn. Se, nå skjer du. Sett her, da. Det er gutten som kan skjære løk, vet du. Takk for det, sjef, Agnes. Dette lærer vi her. Men når du må... Når du er med på God morgen, Norge, sånn. Når du må stå opp, da? Jeg står opp når klokka er 16:45. Da ringer klokka. Okay. Hadde det vært noe for deg? Jeg vet ikke. Jeg er ikke så veldig... I'm not a morning boy, akkurat. Nei, men hvis du... Men, klart, hvis du har en jobb du trives med, og du har lyst til å jobbe med, så er det greit å stå opp tidlig, også. Må jo. Legge seg litt tidlig om kvelden, da. Jo, for så vidt. Kan ikke du... Nå begynner jeg å gjøre alt selv. Jeg vet ikke, jeg er så vant til å gjøre alt ordnet. Nå putter du alt oppi der. Kan du ta og ha to fedd med hvitløk oppi her også? Ja, hvitløken skal bli. For da har vi olivenolje, og så har vi løken oppi. Mm. Så skal den bare få til å surre seg sånn blank. Mm. Og så vil jeg på med å lage den pestoen nå. Vet du hva den urten her heter? Nei. Lukt. Basilikum? Ja. Ah, du er flink. Thank you. Vet du hva den ble kalt i Hellas, i gamle Grekenland? Nei. Så kalte den kongeurt. Kongeurt? Ja, hvorfor det? Det var en hellig urt, og basilikumen den plantet de rundt murene på der de hadde kloster og kirker og sånn. Så plantet de urtene rundt der, for det var en hellig urt. Stilig. Så du tilber urten på en måte, da? Ja. Wow! Nå sier de grekene vil ikke glupe, ass. Ja. Ellers blir den brukt mest i Italia. Ja. Basilikum og tomater er vel kanskje det mest de bruker mest i Italia. De gjør det, ja. Skal jeg bare... Er det nok, synes du? Du må ta skall også. Ja. Hvis ikke, så blir det sånne harde tråder oppi her. Ja. Sånn. Bare trekke av dette her. Ja. Jeg er så glad i hvitløk. Det får jeg litt kjeft på TV-en en gang. For noen av seerne våre synes jeg bruker alt for mye hvitløk. Ok. Jeg er ikke så glad i det. Men hvis du ikke liker hvitløk, så kan du bare kutte det ut. Det kan jo det. Ja, ja. Du synes du er så flink til å lage mat. Er det noen hjemme som setter pris på maten din da? Ja. Hvem da? Jeg har en sønn som er 26 år. Ja. Eller han bor ikke hjemme lenger, for han har kjøpt seg egen leilighet. Ja. Men han er hjemme og spiser, så koser han seg. Han og så har jeg en kjæreste. Oi. Han synes det er veldig hyggelig når jeg lager mat. Stilig. Han er flink til å lage mat han også da. Oi, da passer det bra sammen da. Ja, så hender det at han lager mat til meg. Kul! Jeg synes det er veldig hyggelig når noen lager mat til meg, det må jeg si. Det må jeg si altså. Drar du mye bort til venner sånn, og får middag som serverer til den? Ja. Kul da. Ja. Nå begynner det å lukte godt her. Gjør det, altså. Nå kan du ta de tomatboksene oppi der. Jep, hele greia. Ja. Ok. Vi tar to bokser ved. Ja. Men hva er det vanskeligste maten å lage ut? Det vanskeligste? Vet du, vi tar og skyller de boksene ut. Da skal vi ha litt vann oppi her. Okay. Sånn, så skyller du ut av den, og så tømmer du det oppi der, og så har du alt oppi suppa. Det vanskeligste jeg har laget? Ja. Vet du hva? Det å pynte kaker og sånn, det er ikke jeg så veldig glad i. Det er ikke det? Nei, for jeg er så utålmodig. Ja, ah, ok, jeg skjønner. Jeg synes det å stå og lage sånne fine roser og sånn, ja. Det er ikke jeg så veldig. Det funker ikke. Nei, det blir, ja. Okay. Det blir aldri veldig fint i hvert fall. Nei, det er vanskelig sånn, altså. Hva er det vanskeligste du lager, da? Jeg må si at konsentrasjonen, det er vi like. Mm. Det er vi veldig like, og ting som de hater jeg. Så det verste er vel å lage mat som tar veldig lang tid. Ja. Det er jeg grunnen enig med deg. Ja. Det er derfor mutteren gjør det meste hjemme. Hun skjemmer deg litt bort, da. Ja, hun gjør det. Det er det jeg gjør med hans sønnen min nå, tror jeg. Du gjør det. Ja. Men jeg skal flytte deilighet, da. Ja. Til i mars neste år. Men da er det viktig at du lærer å lage mat. Ja, det er derfor. Og heldigvis har jeg en kjæreste, da. Ja. Så vi skal flytte sammen. Så hyggelig. Skal, hun er veldig god på matvanen, da. Ja. Så hun skal lære meg å lage litt sånn kokerere og sånn, da. Men da kan du ta denne suppa her, ja. Den er veldig, hvis dere skal ha gjester en gang, og så lage en sånn stor sånn kjele med tomatsuppe, det, ja. Det koster ikke så veldig mye, og så smaker det veldig godt. Gjør det. Så kan det bli din spesialrett. Ja. Men vi må ha litt ekstra smak, og da må vi bruke litt kraft. Jaha. Og da er det ok å altså, bruke sånn buljongterning. Åh! Oh. Kan du ta den rett oppi der, men nå har jeg tatt og løs den oppi litt vann. Okay. Så du kan bare helle det oppi der også. Det skal jeg gjøre. Det er hønsebuljong, du kan bruke grønnsaksbuljong også. Får du alt over der? Ja. Hva er egentlig? Er det buljong som er laget av høns? Ja, når du tar det, så tar man så koker kraft på bena. Oh. Og så får man god buljong. Kult! Så skal denne koke opp.
Hvor lenge skal den koke opp? Han blir, hvis den står og koker en 10-15 minutter, så blir den ekstra god, fordi at da koker tomatene og løken godt sammen, og så blir det en sånn rund, fin smak. Men vet du, på TV så jukser vi litt, så vi gjør det her i dag også. Ja, det gjør vi. Vi kan late som den har kokt i 15 minutter, kan vi ikke det? Jo, det gjør vi. Men vi skal jo lage pesto, så det må du være med på. Basilikum, hvitløk, og så har jeg litt av noen pinnekjerner, som ble litt godt stekt. Ja. Og så skal vi ha litt parmesanost. Skal jeg rispe den? Det er godt. Du kan godt ta så raspen opp, så du får den sånn litt grov. Ja. Så kan du ha en 4-5 spiseskjer oppi der, tenker jeg. Ok. Kjekt å stå og lage mat sammen med noen. Det er litt kult, det er liksom bare stå alene. Ja. Har du hatt mange gjester på kjøkkenet her, altså? Å, jeg har hatt en veldig god del, altså. Ja. Hvem er det artigste du har hatt på kjøkkenet? Altså, du vet ordtaket «flere kokker, mer selv». Ja, det er sant. Jeg hadde Linn og Meister Løvenstein her. Det var bare kaos. Men vi hadde det gøy, da. Ja, det vil jeg tro. Men var de flinke til å lage mat, da? Ja, de var veldig flinke begge to. Ja, så fint. Vi var gode på hver vår måte. Mm. Og du, da har du konkurrert noe med så veldig mye bra kokker? Ja, jeg har hatt med meg Jamie Oliver. Og amerikaner? Nei, engelskmann. Kan du huske han, James, han som ble kalt den nakne kokken? Han er ikke naken på TV. Han har på seg klær. Ja. Naked chef. Ok. Og ja, Ingrid Espelid Håvig. Det er hun, ja. Ja, Ingrid har vært med meg. Og Helstrømme. Ja, mange. Har han? Ja, han er veldig flink, men han er litt streng. Han er det. Men ikke, man er ikke så streng som det vi ser på TV. Det er han ikke. Nei. Vi ser hvor mye ost du har nå. Ja. Passer det? Putter du opp i deg? Ok. Da skal vi lage pesto. Ja. Sånn. Og så skal vi ha olivenolje. Og da kan du ta halvparten av den som er der. Helt i 80-tallet. Yes. Jeg er ikke så flink til å bruke oppskrift når jeg lager mat. Nei, de bare gjør det sånn by the way. Ja, og så blir det litt forskjellig fra gang til gang. Ja. Kanskje det er litt å sjekke tilfellet man er litt usikker. Ja, det er lurt. Nei. Det er nesten bedre å ha litt for lite enn litt for mye. Ja, det er riktig. Hvis du har det for lite, så kan du tilsette mer, men har du for mye, så er det vanskelig å ta det ut igjen. Ja, nå er det nesten. Ja. Ja, men fint. Da prøver vi på den først. Og så skal vi bruke stavmikseren. Jep. Vil du? Ok, jeg skal prøve. Ja. Jeg lurer på den skal stå her, jeg. Ok. For det er litt lettere, og så... Jeg skal rydde bort litt. Jep. Alright. Sånn. Det er bare å... Ta den ned, ja. Og gjøre stykke på den knappen der. Ja. Skal vi se. Og mens du kjører den, så er det greit med noen samarbeid. Dette skal jeg ha litt mer olje oppi. Ok. Sånn. Så kan du løfte litt på den, sånn at du tar den litt opp og ned. Sånn, ja. Så ser du at den moser seg sammen. Det skal bli en sånn grønn saus, det der. Kult! Frem og tilbake. Okay. Ja. Ser du den fine fargen, da? Jeg ser det. Begynner meg litt om den der avokado. Ja, ser nesten ut som den grønnfargen. Ja. Men det smaker jo mye, mye bedre, da. Ja, det gjør det jo, for så vidt. Er den grønn og fin, da? Ja. Kjempebra. Okay. Ja. Og så, når du tar opp den nå, så kan du putte stavmikseren oppi her. Okay. Og så kan du mose her. Men det som er viktig nå, det er når denne suppa er veldig varm. Mm. Og hvis du løfter den så den går over... Så spruter det. Riktig. Okay. Og jeg har ikke lyst til å brenne meg. Nei, ikke heller. Nei, men da har du den nedi, så du bare har den under hele tiden. Ja, den kan vi vente med. Okay, okay. Så bare moser du den sammen. Skal jeg bare røre litt? Ja, rør litt rundt med den. Så ser du at løken og alt sammen blir bare en sånn fin sånn puré. Det er skikkelig kul, ass. Det er mer gøy å lage sånn suppe enn å ta på en pose, synes du? Ja, jo, det er skikkelig bra, altså. Se, folkens, dette er lett som en plett. Mats spesial, kan du kalle den der, da. Ja, det kan vi gjøre. Eller Venke og Mats spesial. Ja, det kan vi gjøre. Ja. Se nå, kan du stoppe den. Er det noen biter igjen av løk der, eller? Ja, det er én hvitløk igjen. Der tror jeg den kommer seg. Ja. Da kan du stoppe den, tror jeg. Okay. Hvor lenge tror du man skal røre i sånn her? Da? Det er bare til du ser det blir glatt og fin. Okay. Og det som er fint med nå, det er at nå har vi ikke brukt noe hvetemel, ingenting til å jevne med. Så ser du at nå er den akkurat passe tjukk, okay. Uten at vi har hatt noe sånn stivelse i den. Ja. Så de som ikke tåler melk, og de som ikke tåler hvetemel, de kan spise den. Kjenner du noen som har litt sånne allergier, matallergier? Ja, kjenner en god del. Ja, for det er mange som har det, og det er litt hyggelig å kunne lage sånn mat som du kan spise også. Ja, ikke sant.
Skal den stå på, eller skal Martha kjøre seg med noe? Nå kan den godt stå og koke litt. Da må vi skru på ovnen. Ja, men vi må smake til litt. Oh, ja. Vi må nok ha litt salt oppi den. Ja, salt her. Men vi smaker først. Ok. Får du litt på din skje? Det er varmt. Ja, greit. Ikke brenn deg. Ok. Så ser vi hva som mangler. Må du si hva som synes mangler, da har jeg finnet ut av det. Smak. Må ha salt, altså. Litt. Litt. Men ikke så mye. Mm. Men så synes jeg den mangler en sånn liten sånn rund smak. Å ja. Og da tror jeg vi skal bruke litt sånn eddik, balsamico-eddik. Og det er sånn kvern, tror jeg. Du må, sånn, ja. Mm. Vet du, det er viktig å ikke bruke for mye salt i maten. Man skal vende seg til å bruke litt mindre salt. Ja, hvorfor det? Fordi kroppen vår har ikke så veldig godt av salt. Å nei. Ikke hjertet vårt, ikke kroppen. Nei, det er riktig. Så man skal spise litt mindre. Ja, sånn. Kjempefint. Vet du hva det som er fint med tomatsuppe? Mm. Den med sånne ting som er veldig sterke farger på, sterk rødt og sterk grønt. Mm. Det finnes et stoff, noe som heter antioxidant. Det er veldig, veldig sunt for oss. Det er det? Ja. Og det er fint for å passe på at man blant annet er sånn fint å ta så man ikke skal få kreft og sånne ting, så er det veldig fint å spise antioxidanter. Og det får du i en sånn suppe. Det er kult, da! Så kan du bruke akkurat samme oppskriftene her. Ja. Så i stedet for å ha tomater, så kan du putte opp i poteter og gullerot og sånne ting. Og så koke det, og bruke stammikseren, så får du en sånn fin grønnsakssuppe. Hvor lenge skal dette stå koka? Nei, nå er den ferdig. Ferdig? Ja, nå skal jeg bare smake det med litt balsamico eddik. Ok. Har du sterk? Er du sterk? Jeg er sterk, du tror jeg. Det ser ut som lenge siden noen har brukt den der. Ja, det var veldig lenge siden da. Og så har vi litt sånn søt chilisaus. Vil den ikke? Jo. Der. En liten teskje bare, sånn liten dash. Ok, du får si hjelp. Jeg sier stopp. Mm. Stopp. Ja, men det var akkurat passe. Akkurat passe. Ja. Nå skal du få smake en gang til. Skal se om den har forandret seg litt. Skal du se om du vil ha servert den til gjestene dine, eller til kjæresten din. Jep. Åh, jettomma! Ok, den god? Jo, den var jævlig god. Det synes jeg også. Bortsett, jeg bruker ikke sånne ord som deg. Nei. Jeg sier at det er veldig god, ja. Det er veldig god, da. Eller Arne Brimi sier at det er hjølma godt. Hjølma godt? Ja. Så nydelig. For når vi skal servere nå, skal vi ha litt pesto oppi, og så skal vi med litt parmesan. Nei, men jeg tenker at hvis du, mens du driver og skjenker oppi sausen, nei, saus, ja. Saus? Ja, det er, du, vet du hva? Tomatsuppe. Du kan, ja, men du kan godt bruke den som saus til spagetti også. Du kan det? Ja, ja, ja. Det er både suppe og saus. Stilig! Ja, men i dag så er det suppe. Ja, så hvis du skjenker oppi suppe og pesto, så tenker jeg at du vil stille noen spørsmål, da. Ok. Ja. Er det vanskelig, eller? Nei. Det vil jeg ikke si. Hvis du svarer ja, eller får riktig på et spørsmål, får du sånn gummibjørn. Ok. Vitaminbjørn. Gummibjørn? Eller grønnsaksbjørner heter det vel. Ok. Ja. Ja. Får jeg en for hvert riktig svar da? Yes, det får du. Kommer du å få full pott da? Skal du se. Når ble God Morgen Norge sendt første gangen? 24. oktober 1994, 17. mai 1997. Eller 15. august 1905. Ja, det er 24. oktober, for det er FN-dagen. Det er riktig. Ja. Og jeg har vært får jeg en? Ja. Ja. Jeg har vært ansatt der nå i 18 år. Jeg skal ikke spise noe nå. Nei, jeg spiser suppe først. En bjørn til meg. Hvem var programleder i første sending? Trygve Rønningen og Dorte Skappel. Ivar Sten Johansen og Kjersti Bakke. Dan Børge Akerud og Torken Bekk. Det var Ivar Sten Johansen og Kjersti Bakke. Bingo! For da var jeg der. Hei! Faen, du er god, altså. Sånn. Takk skal du ha. Vær så god. Hvilken farge var det på den aller første sofaen i God Morgen Norge? Hvit, blå, det var ingen sofa. Nå spør du vanskelig. Jeg satt jo der. Hva tror du? Var den blå? Jeg tror kanskje han var blå, ja. Bingo! Der var det flaks. Det var flaks, ja. Ja. Jeg regnet med at det var en sofa, for de satt jo ikke på gulvet. Hva var det første du lagde? Fransk lommegryte, pinnekjøtt eller pølse og potetmos? Det var nok en sånn fransk lommegryte, tror jeg. Du var så god, altså! Ja, men jeg husker jo hva jeg har gjort, stort sett. Ja, det gjør du selvfølgelig. Ja. Og det siste spørsmålet.
Hvem steppet inn for deg da du var på ferie og reservekokken ble syk? Ingrid Espelid Hågenli, Pål T. Jørgensen eller hverdamen Ane Nyrøde? Det var Ane. Ja! Full pott! Du er flink. Du hadde vært flink til å lage spørsmål. Takk. Du må jo ha sett mye på God morgen, Norge, da. Så her. Ja. Der er 1, 2, 3, 4, 5 bjørner. Ja. Jeg kan ikke ta alle de på en gang. Nei, du får vente. Ta en av gangen. Ta en av gangen. Men skal vi smake på suppa? Ja, det må vi gjøre. Så nå har jeg laget en sånn god tallerken til deg her. Thank you. Nå har jeg pyntet den med pesto, og så er det litt revet parmesan. Ja. Ja. Vi må se om du godkjenner den, da. Ja. Oi, hvor sterk! Hvor sterk? Ja, men den var god, da. Jeg synes den var kjempegod, jeg. Hvis jeg lukker øynene nå, så kan jeg nesten tenke meg at jeg sitter et eller annet sted i Roma og spiser italiensk mat. Ja, det du smaker jeg... Italia. Ja, det gjorde faktisk at det var sånn Italy taste. Ja, men du synes den var litt sterk? Nei, da, den funket. Det var kakatoro tomatsuppe. Nei, men altså, den var god, og bare ja, alle smakte så sterk suppe. Men da minner meg litt om alle mamma lager hjemme. Ja. Men hvis du ikke vil ha den så sterk, så har du litt mer vann opp i den. Yep. For da blir den mildere på smak. Yes, det skal jeg gjøre. Ja, folkens, det var det jeg hadde for i dag. Og takk til deg, Wenche, som tok deg tid til å komme hit. Veldig hyggelig å være her. Tusen takk til deg, Mads. Ja. Og da ses vi igjen neste uke med nye kjendiser. Ha det! Veldig god suppe, altså. Du synes det? Ja. Jeg var veldig fornøyd. Du var sånn ekstra krydder til denne suppa her. Neste uke er denne karen gjest hos Mats. I dag skal vi lage Heikis standard fløtepasta. Skikkelig slankekost. Det er det! Nei, det er ikke det! Dette er fort gjort! Overhold-wordest. Seriøst? Ja, ja. Bra! Den tror jeg de hørte helt til morgenen, for den er veldig bra! Og det var alt for denne gang. Ha en fortsatt fin kveld videre.